hjelpe syklene til Leona. Skal du støvler dine der. Visste du det? Jeg glemte at jeg hadde støvler. Trodde du det var noen andre sine? Jeg trodde det var... Nei, den er min! Ja, men den skal ikke ligge der. Da finner jeg bare støvlene min. Og så tar jeg jakken. Ja. Se på den fine boblejakka mi. Se på den fine uteblodjakka mi. Den er så fin, ikke sant? Kjempefin boblesømme. Skal du gå og jeg sykle? Nei, vi skal gå begge to. Ok, da gjør jeg Skal jeg det? Ja, det visste jeg. Hva? Nå kan du filme deg selv litt. Så må dere ikke bli skjetten på de her klærne her, ok? Klærne må være... Jeg må gå foran. Jeg vil gå! Hallo, vi skal gå andre veien. Men jeg må gå foran. Var du glad på det? Så Ja. det så ut som du hadde oransje nese. Hvor er jeg? Du er på Lørenskog. Hvor er jeg? Vi skal ned den bakken her, så kommer vi til et plass. Språket. Det er språket, mente jeg. Nei, det er ikke språket. Å, det er Trixie. Jeg vil gå ned til Trixie. Vi går ned til Trixie. Skal vi ikke gå her? Ok, hva hvis vi faller? Hallo, Trixie. Vi kommer ned og koser deg. Ja. Her går vi ned. Få dem vekk! Jeg ble litt skitten. Her kommer jeg. Jiha! Hallo, Trixie. Karpe sin hund heter Språket. Ja, og den andre heter Trixie. Hei. Å nei. Trixie har gått opp i skråningen. Hva er det her? Jord. Oi, se hva Kasper har bygd. En liten veranda. Hvor har du bygd det? Jeg vet ikke. Har du en kjempefin hus? Jeg tror det ikke er lov å gå på. Jo. Og Leona har ikke det. Johan har ikke det. Men Kasper sitter litt på det. Kom da. Er det noen der? Lyset er på. Hva? Lyset er på. Noe av det runde?
Ok, de var opptatt. De var opptatt. Det må Kom da. kjøpe deg. I tilfelle Eliana er her. Har kaffet blitt denne? Kom. I tilfelle Eliana er her. Eliana er her.